I don't like them putting chemicals in the water that turn the friggin' frogs gay. Do you understand that? Velkommen til Sinnsyn. Jeg heter Sondre Riis om Livre, er psykolog, og dette webpsykologens podcast. Hverdagspsykologi for fagfolk og folk flest. Hva vil det egentlig si å være opplyst? Jeg tror det handler om å innse at kompleksiteten i tilværelsen så høy at det ikke plass til en fullstendig begripelse i et enkelt hode. Alle som tror de har sannheten, har som regel bare funnet to brikker som hører sammen i et gigantisk puslespill. Jeg står for at alt vi tenker og føler i beste fall litt riktig. Kanskje vi har skjønt en sammenheng som tidligere var utilgjengelig for oss, men å tro at vi har hele bildet som regel et symptom på at vi befinner oss på Mount Stupid. Altså et sted hvor vi tror vi har lagt hele puslespillet uten å vite at vi mangler tusenvis av brikker. Vi ser ikke de brikkene vi ikke har, og dermed vi blinde for nyansene i et felt vi påberoper oss å forstå fullt og helt. Hvis vi hele tiden mangler noen brikker, betyr det at vi må pusle hele livet, og for meg det en ganske spennende tanke. Bildet kan stadig bli større, og siden verden så kompleks at vi aldri vil klare å pusle en eksakt modell, betyr det at vi alltid vil være underveis. Å være underveis betyr at vi må hvile i en viss grad av usikkerhet. Denne typen usikkerhet kan gjøre oss ydmyke, men også tvilende og handlingslamma. Det krevende å forholde seg til usikkerhet, og derfor klare svar, entydige årsaksforklaringer, bombastiske konklusjoner og absolute sannheter tiltrekkende. I stedet for å ta avgjørelser på gyngende grunn, kan skråsikkerhet gi oss en følelse av forutsigbarhet og kontroll. Derfor alle mulige slags konspiratoriske forklaringsmodeller lett å selge på det åpne markedet. Vi ønsker at noen skal skape orden i kaos, sikkerhet der vi føler tvil og redusere det komplekse til noe enkelt som har plass i hodet vårt. Det en snarvei som gir en slags umiddelbar betryggelse, men psykologisk sett det lite ambisiøst. Samtidig legger det et slør av rigiditet over våre mentale evner, og jeg mistenker at et slikt slør begrenser vår mentale fleksibilitet på en måte som potensielt sett borger for psykiske plager på lengre sikt. En absolutt sannhet et mål vi aldri kan nå, men å hele tiden være på vei mot litt større innsikt gjør livet til en spennende reise. Til enhver tid må vi tåle å handle på et grunnlag som ikke skråsikkert, men som det beste vi har utifra den akkumuleringen av informasjon vi har opparbeidet oss hittil. Hvis alt jeg føler og tenker bare litt riktig, så kan vel det bety at klimaendringer en bløff? Nei! På dette området har vi akkumulert enorme mengder informasjon som fortsatt ikke gir en fullstendig bilde av klima, men alt vi vet så langt peker i retning av en katastrofe vi må samarbeide for å unngå. Og ikke befinne seg på Mount Stupid, men innse at man hele tiden på vei mot en mer nyansert forståelse, betyr ikke at alt kan være like riktig som alt annet. Det betyr bare at vår samlede innsikt tettere på virkeligheten, noe som gjør den stadig mer kompleks og dermed vanskeligere å dele i sosiale medier. Det ikke mulig å si noe avgjørende dypt og innsiktsfullt om noe som helst på 164 tegn. Med denne typen begrensninger forenkler vi verden og oss selv på tragisk vis. På samme måte kan vi være fanget av ensporede og destruktive perspektiver på vår egen verdi som menneske. Vi kan tro at vi mindre verdt som følge av indoktrinering fra tidlig alder. Tanker farlige? Ja, tanker vi tror fullt og helt på, uten støttetanker, modifiseringer, forbehold og gode begrunnelser, kan være farlige. Og vår kolonisering av internett har gjort det stadig lettere å låse seg fast i en virkelighetstunnel som begrenser oss på alle mulige måter. Nå har jeg endelig skjønt det! Flott! Du har funnet to brikker som passer sammen. La oss se om vi kan finne flere. Men internett gjør letingen etter nye brikker til et farlig prosjekt som ikke utvider bildet, men legger til brikker som bare speiler de vi allerede har. Vi ender opp med masse brikker som viser det samme, uten at horisonten vår utvidet på noe som helst måte. Vi tror vi har gjort en grundig research og agerer som eksperter på det vi mener å vite, men egentlig har noen juksa med brikkene våre slik at vi har brukt hundrevis av timer med studier på en måte som bare speiler et snevert utsnitt av virkeligheten. Hva det som har lurt oss? Algoritmer som tjener penger på at vi samler på brikker vi har fra før.
Does anybody else feel like they're losing their grip on reality as of late? I really do. Like, what is... Remember truth? Oh, those were the days, huh? When you knew what was real? Oh, God. What is the truth? We don't even know anymore. And I think part of it is because we've entered into the golden age of conspiracy theorists. It is their time. Now, you probably all know one hardcore conspiracy theorist. Usually they have a name like Uncle Dennis, right? It used to be that Uncle Dennis was pretty harmless, right? Like, maybe the extent of it would be, like, at a family function, Thanksgiving maybe. There's a quiet moment. Everyone's chewing. Uncle Dennis sees his in. And he's like, y'all know what they're saying about the frogs, don't you? And you're just like, no, Uncle Dennis, we don't. Please enlighten us. It's not funny, Sarah. The frogs are turning gay. Now, they don't know why they're turning gay, but I do. I figured it out. Barack Obama did it. And you're just like, no, Uncle Dennis, no. You hit him on the head with a rolled up newspaper. Like, that's what it used to be like. But now, the situation has changed. Things have shifted. Now, Uncle Dennis is literally the next national security advisor of the United States of America. It's like, oh my God, that is terrifying. Det kommer litt an på hvor mye, altså tilbake, jeg tror det stammer, eller bunner i hvor mye frykt et menneske har, for hvis at du har, ikke er full av frykt på masse kjipe erfaringer og så videre, så jo mangfoldige forklaringsmodeller noe som kan pirre interessen til folk, altså at det der hele tiden en mulighet for bevegelse, i dette systemet. Du kan oppdage nye ting, du kan få nye opplevelser, du kan liksom, så at det som spennende, det som gjør forskning til et metaspill, at du aldri kan være skråsikker på det du mener å vite, for det vil alltid komme nye rapporter som modifiserer det, og så må du ta en litt annen retning, en litt annen retning, og det et spill som aldri slutter. Og det dermed, jeg synes også at religion kan være et spennende metaspill hvis det aldri slutter, men en gang religiøse folk har et entydig svar, han mener det, han er sånn, det er bestefaren han som fikk en åpenbaring i Arendal, ikke sant? Altså du får sånne folk som har lukket systemet for deg, sånn at du skal bare forholde deg til det og det, så er du fanget i et system som ikke er noen vekstmuligheter. Så med en gang vi lukker oss inn i entydige forklaringer, så har vi også på en måte sagt at jeg vil ikke vokse mer. Jeg orker ikke å vokse mer, jeg tør ikke å vokse mer, for det er uforutsigbart og smertefullt, men samtidig så er det eneste meningsfulle livsspillet, eller det er så viktig å ha muligheten for den typen vekst, så et system som er lukket har entydige forklaringer på at 5G fucker opp GPS-en til bier, det kan jo hende at ja, som jeg sier, det er ikke enten riktig eller ikke riktig. Kanskje det er på en, at vi må vurdere den påstanden på en skala fra 1 til 1000. Kanskje den medfører en riktighet på 178. Men det er klart, på et eller annet sted så må vi vi må også klare å legge en lang cut-off for hvor vi skal handle på ting, da. For hvis vi hele tiden skal bevege, vi aldri kan ta noe, så vi må på en måte bestemme oss at dette er det beste utgangspunktet, dette er den beste forståelsen, ansamling, vi har akkurat nå, så vi handler fra denne plattformen. Og om et år så har jeg en litt større innsikt, så da vil jeg handle fra et litt annet sted, kanskje gjort noe litt annerledes på det tidspunktet. Så det gjør deg jo impotent, da. Kanskje, og gjøre forklaringer veldig komplekse, fordi at flertydighet gir ikke noe godt utgangspunkt for handling, og det er kanskje handling vi trenger, for eksempel klima. Så denne holdningen her er direkte klimaskadelig. Men når du hører på Dagsnytt 18, har du ikke tendens til å tenke at det de fleste sier er ganske fornuftig? Ja, så i stedet for å generere en felles ansamling av perspektiver som vi kan bruke i håndtering av virkeligheten, så prøver vi også å vinne hvilken versjon av virkeligheten som er sannest i debatter.
Så internett har blitt en del av vår kollektivt ubevisste, eller vår kollektive hukommelse på en eller annen måte også, at det, og de hele tiden fører oss, akkurat som hjernen vår tilegner seg informasjonen allerede vet fra før, og prøver å passe ting sammen sånn at den får et eller annet helhetlig bilde, som slipper å slå sprekker i verdensforståelsen vår, så vil hele denne kollektive hukommelsen vår operere på samme måte. Men har ikke sånn som han Tristan Harris, som laget den dokumentaren, eller disse YouTube-folka, de som har disse algoritmene, har, den der Down the Rabbit Hole, The Daily hadde en sånn podcast som het Down the, eller en, hadde en sånn reportasje om Down the Rabbit Hole, og det ikke som at det, kanskje noen av disse store algoritmene har begynt å ta dette litt innover seg, at de ser hvordan de på en måte er med på å forme verdensbilder eller fange folk i ulike virkelighetstunneler som ikke kommuniserer sammen, og at de vil de på et eller annet tidspunkt føle et slags samfunnsansvar og se hvor alvorlig det er hvis vi plasserer, eller hvis vi kun går ut ifra, altså det å tjene penger er det eneste motivasjonen bak disse algoritmene. Det er ikke noe, det er liksom ikke noe infrastruktur som er laget for at for menneskets ve og vel foreløpig. Men at man må tenke at vi, at internett er en såpass stor del av vårt miljø, at hvis ikke vi begynner å tenke litt grønne lunger og sånt som vi gjør i byer, så vil vi gå totalt til grunne på det der. Kanskje jeg fikk kanskje et inntrykk av når jeg hørte den podcastet The Daily, at det sånn som YouTube var begynt å bli litt mer oppmerksom på det, og at de kanskje også ville være tilbøyelige til å finne algoritmer som nettopp skaper nyanser og ikke eller presenterer noen andre synspunkter. Men jeg vet ikke om det bare er pjatt, at de fortsatt vil være motivert av å tjene mest mulig, Det som er litt farlig her er at det virker som om spesielt surfing på internett, da, det parkerer, altså de har laget en campingplass på Mount Stupid, så du blir, ofte så er det sånn at hvis du leser en bok, så tror du har skjønt alt, men så begynner du å sette deg inn i fagfeltet, og så leser du mer og mer, og langsomt så skjønner du, på en måte, du skjønner omfanget av hvor mye du ikke vet, og omfanget av hvor mye du ikke vet, det gjør deg så ydmyk i forhold til det lille du vet, sånn at du går fra å være skråsikker til ydmyk, at det er en naturlig bevegelse ved å lære seg mer. Men så virker det som hvis researchen din foregår på nett, så kan du researche i hundrevis av timer og være den mest researcha personen ever, men likevel være parkert på Mount Stupid, fordi at det er algoritmene som har lurt deg inn. Det er som korrupt bibliotekar, som bare viser deg en type litteratur, i stedet for at du får lov til å gå rundt i biblioteket og fange inn flere perspektiver. Da. Så det der er jo det er jo direkte. Så hvis livsmestring er et fag som har noe ved seg, så tenker jeg at en ting er at vi tar feil om verden rundt oss, fordi vi har en korrupt bibliotekar som heter algoritmer. Men vi har jo de samme forståelsen av hvem vi er i møte med de menneskene vi vokste opp sammen med, som også tar bolig i oss, og som vi søker bekreftelse på. Så det er den psykologiske biten av det, det er helt parallelt til det psykologiske som man jobber med i psykoterapi. Så psykoterapi vil jo være, det vil være det samme som å prøve å fôre folk med noen andre algoritmer, og de vil ofte ikke være mottakelige, for de har ikke noe sted å lande de algoritmene. Fordi de er så fastlåste i det synet som de har blitt flasket opp på. Og det er der et hvert lukket trosystem er så farlig. Sånn som når jeg ser det i Jehovas, for eksempel, altså at hvis du tror det er 100% sant, så er jo det er jo et grunnlag for handling. Altså da må du jo forholde deg til den sannheten, om at du er nødt til å prøve å overbevise folk om dette her, sånn at de ikke havner i helvete. Og hvis barna dine går ut fra det, så er det eneste riktige å ikke. Du skal overbevise dem og komme tilbake. Hvis ikke du klarer det, så må du bare forlate kontakt med dem. Og når du tror det dypt og hellig,
så blir du verdens dårligste forelder, for at du prioriterer Gud eller en eller annen doktrin fremfor dine egne barn, så da du ikke en person som barna dine egentlig kan stole på. De vil ikke være ved din side i tykt og tynt. De vil være ved din side hvis du fortsetter å bo i denne virkelighetstunnelen som vi bor i. Hvis du prøver å utvide den litt, så skubber vi deg utover kanten. Så ensporet ideer, det er jo så, til de grader skadelig. Now, say what you want about the man, but I do 100% blame Donald Trump for this phenomenon. I don't know how he did it, but he put out some kind of clarion call that only the conspiracy theorists could hear. It was like, ooh. And they all emerged from their evidence sheds like 17-year cicadas just ready to make a lot of noise. It's like, this is our time. You will finally hear us. And we're hearing them. I literally Googled last week, like, is the earth flat? Maybe. There's a lot of chatter. Det midterste segmentet i denne episoden, som handlet om disse korrupte bibliotekarene, eller algoritmene som de også heter, det var hentet fra en times samtale om konspirasjonsteorier, narsissisme og nettroll. Og hvis du vil ha med deg hele denne refleksjonsrunden, så må du gå til patreon.com/sinnsyn. Der finner du episode 28 som handler om farlige tanker og konspirasjonsteorier. Og det er jo mange grunner til å gå til patreon.com/sinnsyn. Som de fleste vet, så er det en plattform hvor du får masse ekstra materiale. Per nå så tror jeg det ligger over 100 poster der sånn som kun er tilgjengelige for Patreon-supportere, altså de som abonnerer på Sinnsyn. Og det å abonnere på Sinnsyn, det gir meg en mulighet til å prioritere denne podcasten høyere, lage nye episoder hver uke, og så videre. Så hvis du finner verdi her på Sinnsyn, og har muligheten til å støtte prosjektet med et selvvalgt beløp i måneden, så vil du belønnes med, ja, per nå, minst 100 nye episoder. Det er ikke bare vanlige episoder, det er også lydbøker, jeg leser opp bøkene mine, det er en del filmmateriale som ikke publiseres andre steder, det er øvelser for å trene mentale muskler, og så videre. Så jeg kaller jo hele Patreon-siden min for et mentalt treningsstudio, og det er fordi det da som er litt overmiddels interessert i psykologi og selvutvikling, og de som har muligheten til å støtte dette prosjektet. Men de som ikke har muligheten til å støtte prosjektet, fordi de har det økonomisk trangt, de skal selvfølgelig slippe det og få nye episoder her på den åpne podcasten hver eneste uke. Men hvis du ble mer nysgjerrig på dette med konspirasjonsteorier, ensporet tankegang og hvordan dette henger sammen med narsissisme og en følelse av å vil være overlegen alle andre ved å forstå noe som ingen andre forstår, så er det altså noe jeg utforsker i episode 28 på Patreon. Det var det for denne gang. Det kommer en ny episode om kun få dager, så stay tuned og på gjenhør!